det vi har tenkt å gjøre nå på slutten av møtet, det er å gi litt plass også til noen av de aktørene som på ulike måter kan bidra til å støtte slike innovasjonsprosesser. Og førstemann ut er Jon Henry Skjeldrup fra Grønnbyggerlandet, som skal si litt om hvordan Bream Nord er innrettet for å premiere innovasjon. Så vær så god til det, Jon Henry. God dag. Skal vi se. Først tenkte jeg bare å begynne med Bream. FutureBuilt er jo et innovasjonsprosjekt som fremmer innovasjoner. Bream er en av verdens eldste og mest brukte miljøsertifiseringssystem som baserer seg på eksisterende kunnskap og løsninger. Hovedsakelig det som det tar utgangspunkt i. Bream Nord eies av det britiske Building Research Establishment, som tilsvarer cirka norske SINTEF. Også har vi på vegne av bransjen tilpasset Bream-manualen i Norge, og siste versjon av Bream Nord kom jo da ut i februar i år. Første manual kom ut i 2012, så året i år er faktisk et jubileum da for oss. Bream Nord er en helhetlig system for bærekraft innenfor ni kategorier, og innenfor disse ni kategoriene er det da fastsatte kriterier for en rekke tiltak som prosjektene da kan få poeng for. Det er konkrete krav, og som jeg var inne på, er kjent, basert på konkret forskning og kjent kunnskap som ligger i markedet. De fleste poengene innenfor Bream Nord er frivillige å ta, altså på den måten at det er opp til prosjektet selv å stort sett velge hvilke områder av bærekraft som er ønsket i dette prosjektet. Man får poeng innenfor fem sertifiseringsnivå, også for å sikre at alle prosjekt til de ulike sertifiseringsnivåene holder et gitt nivå av bærekraft, så har vi noen minste krav. Når vi da har krav til minste nivå, så må jo vi også selvfølgelig ha et krav til høyeste nivå, og det er der innovasjonene i Bream kommer inn. Formålet med at vi har inn innovasjoner er jo da å kunne fremme innovasjoner i byggebransjen innenfor anerkjente bærekraftsrelaterte områder, utenfor de standardområdene som ligger innenfor Bream Nord. Hovedsakelig så er det delt i to. Vi har det vi kaller for mønsterlig nivå, og så det som går på innovasjonssøknader. Dette omfatter poeng der som et bygg kan strekke seg litt ekstra innenfor et bestemt emne, eller innovative produkter og løsninger som er nye eller nyskapende brukt. Grunnlaget er innovasjonspoengene på mønsterlig nivå. Det er altså forhåndsdefinerte kriterier i manualen. De finnes innenfor 13 ulike emner. Det er 14 ulike tiltak totalt. Og dette her er altså da områder som er definert, altså ikke på en måte det vi kaller for ekte innovasjoner, men kriterier for å strekke seg litt ekstra. Disse poengene her er ikke vektet inn i manualen, så det er på en måte sånn når du jobber deg gjennom manualen og tar poeng, så får man et lite sånn strekk opp og der i tillegg. Og som dere ser, et lite utdrag viser jo at flere av de forhåndsdefinerte kriteriene bygger også på FutureBuilt sine kriteriesett. Så kommer det vi gjerne kaller for ekte innovasjoner, eller det dere gjerne kjenner på mer som innovasjonsløsninger. Det er de ekte produktene, prosessene og ideene som skapes i prosjekt, sånn som vi har sett på flere eksempler nå. Og det er her man kan sende inn en søknad til Grønn Byggallianse for å få et ekstra poeng for disse innovative løsningene. Så jeg satser på at det er mange av de prosjektene som er presentert i dag som sender inn til oss.
Vi har en godkjenningsprosess fra BRE, og så har vi en forhåndsvurdering, rett og slett fordi at det flere av de søknadene vi får inn som allerede finnes i markedet, eller brukt fra før. Innovasjonene det krav til at skal være åpen for alle, så de kan ikke patenteres, og hver godkjente løsning tildeles ett poeng inn i manualen. Oversikt over det som kan ligge klart finner man på BRE sine nettsider. Og så følger man et førstemann til mølla prinsipp, så det dere har hørt i dag og ikke søkt om i prosjektet, det kan dere ta fra et annet prosjekt. Så ser jeg at du interessert i at det skal stoppe, så jeg skal bare ta siste først. Vi lagde et lite prosessstyringsprogram. Det rett og slett bare prosessflyten i systemet. Finnes det fra før, får man ikke godkjent poeng. Finnes det ikke, så det en kostnad til BRE på ca. 1500 pund. Og man får poenget når man tar inn løsningen i prosjektet. Vega Scene, som sikkert flere kjenner til, godkjent fra før. Og så tror jeg avslutter der. Takk for meg.